Hey guys, let's talk about sex. Men først skal vi finne Luke 21 i Unalien Nice. Og så skal vi vise frem litt lektøy. Nærmere bestemt, mine favoritter. Hvor har vi Luke 21? Det er en stor en. Vi liker de store. Her har vi Luke 21. Vi åpner. Ok. Hva dette er, aner jeg ikke. Jeg vet jeg sier det hver gang, men seriøst, det ligner jo på en flyndre. Det er noe ledningsopplegg. Spank me, er det det den er til? Men det er jo en ladekabel. Multivibe, stroke or grab. If you're looking for versatility, this multivibe is exactly what you need. This unique vibrator can be used in countless ways, making it the perfect toy for exploring your partner's body or your own. Its ergonomic design, flexibility and unique shape makes this vibrator suitable for everyone. Det er bra. Place the vibrator inside your underwear or your strap-on. Place it on a sensitive area like the vulva, the nipples or the anus. Or squeeze the wings of the vibrator together to stroke, massage or stimulate any part of the body. Ok, så dette er leka. Sånn ser den ut. Tydeligvis skal den kunne vibrere litt overalt, holdt jeg på å si. Her har du av på knappen, der har du ladehullet. Den er altså en av disse ladekablene. Jeg liker best de som har de punktene med magnet på. Men hva forskjellen er, eller hvorfor noen har de punktene og noen har disse, det vet jeg ikke. Så hvordan vi skal få brukt den her, det vet jeg ikke, men vi finner sikkert ut av det. Men nå skal jeg snakke om noe som jeg faktisk har peiling på. Mine favorittlektøy og tilbehør. Og vi begynner med den største og den beste. Nemlig denne Greedy Girl-vibratoren. Jeg kjøpte denne for noen måneder siden, og allerede så har det blitt en favoritt som jeg anbefaler til alle venninnene mine. No joke. For det første så er den svart, eller har en mørk farge. Jeg liker når leketøyet mitt har en mørk farge, så denne var midt i blinken for meg. Men i tillegg til å ha disse flotte kaninørene som vibrerer og har 10 forskjellige innstillinger, så har den også en bevegelig tupp. Og på den måten så trenger du ikke være løs for å ha god sex. For hvis du som meg liker å bli penetrert, og at noen smakker seg inn i deg, så kan du skaffe deg den her. Så slipper du å rope deg bort igjen en fuckboy som aldri kommer til å ringe deg igjen. Den her føles så ekte at jeg anbefaler den til alle venninnene mine. Og den typen har også 3 forskjellige intensiteter. Så her kan vi virkelig få fart på sakene. Til alle jenter der ute, så er dette min største anbefaling, og til alle gutter der ute, perfekt julegavetips. Kjøper du den, så vet du at damen din aldri er utro, for da er det enten deg eller den her. Hvorfor ikke være på den sikre siden? Jeg tror jeg trenger å ta meg en runde igjennom også. Snart tilbake. Neste på lista mi er den som alle snakker om, Womanizer. Jeg skal være så ærlig og si at jeg kjøpte min for 1 år siden. Hatet den. Men det tok meg så lang tid før den faktisk ga meg noe som helst. Jeg tror mest sannsynlig at det var meg det stod seg på. Fordi nå om dagen så må jeg si at dette virkelig leverer det de lovte. Så om det er vanlig for alle at det tar et år før den virker, eller om det bare var meg, det kan jeg ikke si noe om. Men det jeg kan si er at nå så virker den. Og dette er en høyst anbefaling fra meg. Det tredje tingen vi skal snakke om er glidemiddel. Jeg husker jeg var på CVS en gang i USA, og da skulle jeg kjøpe glidemiddel. Og der nede så er jo sånne type produkter låst inn i et skap, eller det var i hvert fall det der. Så jeg trengte hjelp fra han som jobbet der til å åpne skapet. Det står en fyr som ikke ser så verst ut og titter på meg, og jeg er litt uncomfortable. Får jeg det jeg skal ha, og han kommer opp med og sier, ikke noe shame in det, we all need a little help sometimes. Og det er så sant som det er sagt. Det er ikke noe shame at noen ganger så trenger vi litt ekstra hjelp. Det er ikke så lett å alltid være søkkebåt, og man kan fortsatt være kåt og ønske sex for det. Og da hjelper dette produktet så utrolig mye. Jeg har mange produkter som lukter helt jævlig, mens det produktet her lukter ganske godt og er veldig, veldig bra. Så det er min største anbefaling på glidemiddelfronten. Og det er selvfølgelig vannbasert, så det ikke ødelegger leketøyet ditt. Eller kondomer, hvis dere bruker det. Fordi det er viktig. Ikke pul rundt uten kondomer. Det er ekkelt. Don't be a dirty bitch. Be a clean bitch. Ok? Det er begge sitt ansvar. Jeg personlig har latexallergi, så jeg må ofte ha latexkondomer i huset.
Disse tre produktene er altså mine favoritter som jeg ønsker å anbefale i dag, og noe enhver jente bør ha i nattbordskuffen. Og noen gutter. Videre så tenkte jeg også å fortelle om mine favorittprodukter fra Nani Nice-kalenderen så langt. Jeg vet vi har noen uker igjen, men vi kan ta en rask gjennomgang av de som jeg er mest glad for. Disse terningene, fortsatt innpakka, ikke blitt brukt enda, men jeg synes det er en gøy og fin ting å ha en av ukene å ha i skuffen tilgjengelig. Denne lille dildoen, utrolig liten, men vet du hva? En gang iblant så trenger du en liten oppkukker når du ikke orker å bestige Everest. Så derfor så ble jeg veldig glad for den. Og den har en sugekopp. Luke nummer 1 er faktisk min absolutt favoritt. Denne vibratoren som vibrerer både her og her. Ja, den ble jeg mest glad for. De som kjenner meg vet at jeg elsker en god pisk. Ikke nødvendigvis fordi jeg liker å bli pisket eller piske andre, men fordi jeg synes det er gøy som en prop eller bare å ha, just in general. Så den her, en av favorittene mine. Og når det er sagt, har vi fortsatt bandage utstyret vårt. Jeg tror ikke det er det som blir mest brukt her i huset, men jeg synes det er så kult å ha. Jeg tenker allerede, er det en fotoshoot, er det et eller annet? Og så sier jeg ikke never say never liksom, aldri si aldri. Kanskje jeg kommer til å like det, jeg har ikke vært så mye borte i sånt nå. Men jeg er veldig glad for å ha fått det. Jeg synes det er kult, ja. Og det er de tingene som jeg er mest glad for så langt. Selvfølgelig så liker jeg flere av de andre tingene også. Og det er et par ting som jeg kunne klart meg foruten. Jeg skal ikke nevne navn. Allikevel så synes jeg hittil så har innholdet vært fint. Det var en god investering, og det har definitivt gjort goodieskuffen min større. Og så må jeg si at den lille posen er utrolig praktisk, for da får vi gjemt det unna litt. Det var vel egentlig det jeg hadde i dagens video. Igjen, anbefaler så mye denne Rabbit-vibratoren med bevegelig hode. Helt genial. Det er datteren lille ned fordi han ble sjalu. Og husk, hvis du likte denne videoen, gi meg en tommel opp. Abonner 100% gratis på kanalen, for det hjelper meg utrolig mye. Da blir jeg glad i hjertet mitt. Klikk på bjelleikonet, så får du beskjed hver gang jeg poster en ny video. Begynner å nærme oss slutt nå, bare 3 dager igjen av Vlogmas-kalenderen vår. Men så har vi noen spennende prosjekter som kommer over nyåret. Og i romhjul. Kommenter nedenunder, hva er ditt innleggsleketøy? Det er jeg spent på å høre. Og så ses vi igjen i morgen til en ny video. Jeg er Frederik Melle Jensen, og dette er Fredags Vlogmas 2021.